lever i fire år i romjul. Og kjente ei jente som var nesten fem. Og begge skulle kle seg ut med masker og kom i jul opp til et bestemor hem. Og klokka skulle være midt på dagen, og vegen skulle være lett å gå. Og alle bikkjer skulle være inne, og alle biler skulle bare stå. Og hvis jeg møtte unger etter vegen, som lo og sa de ville være med, da skulle en hatt en bror i femte klasse som rødde vær, som de fikk gå i fred. Og bestemorhuset skulle mest som sova, og bak gardina skulle ingen sjå, før de fikk stiltre seg på tå i gang og feste maska før de knakker på. Så skulle de klampe inn på tungen,